Yes. Oké, litt skrivespær, ikke sant? Men det hjelper å ha litt energi, eller adrenalin i mitt tilfelle. Og du blir så effektiv. Det trenger ikke bra, men du blir effektiv i hvert fall. Til å gjøre ekstra mye. Og det er det spillet skal handle om i dag. Det er effektiv å gjøre mye, men du vil også gjøre det bra samtidig. Spillet er Adrenalin fra Check Games Edition. Det er en slags førsteperson skytespill, men ikke likevel. Vi sjekker ut Adrenalin. Hello! Adrenalin er et sånn førsteperson skytespill. Det vil si, du har mange små korridorer her, trange plasser, men masse figurer som går og skyter på hverandre. Og det er veldig lett å skyte på hverandre, for det, du er jo overalt. Så hvis noen figurer er sånn og sånn, så er det veldig enkelt å skyte. Men du begynner å spille helt uten våpen. Faktisk er det ingen spillere som begynner på brettet i det hele tatt. På min tur nå, trekker jeg to kort. Av disse her, så velger jeg ett å beholde hemmelig. Og det andre viser da hvor jeg begynner hen. Og i dette tilfellet er det gult. Så jeg hopper inn på gul område da. Og så er brettet delt inn i fire eller forskjellige farger. Og hver farge har også forskjellige rom i seg, kanskje. Her er det en nøytral farge som har to rom, eller to seksjoner i seg. Men jeg har begynt her. På min tur så har jeg to ting å gjøre. Jeg kan da plukke opp noe. Jeg kan bevege meg og plukke opp. Jeg kan flytte med tre hakk. Eller jeg kan skyte. Det er det jeg kan gjøre. Men jeg begynner uten våpen, så naturligvis har jeg lyst til å ha et våpen her. Og da betaler jeg kanskje en kube her. Og kube, det er ammunisjon. Og hver spiller har det i begynnelsen. Men du må skaffe ammunisjon underveis. Så det er et skikkelig sånn tematisk spill, hvor du alt henger sammen i forhold til et sånn skytespill. Du trenger våpen, du trenger ammunisjon, du må skyte på andre spillere. Så, hvordan funker det i praksis? Hver spiller har et brett som viser da hvor mange poeng du har vært i spillet. Og alle begynner da med en av hver type ammunisjon. Sånn, du kan ha maks av tre av hver type, så derfor har du et forgård her, som er bare ditt. Som du kan ta etter hvert som du plukker opp våpen eller ammunisjon. For å plukke opp våpen, så må du betale. Da betaler du kostnaden her, ikke den øverste, men de under. Og hvis du bruker det, så bare spiller du foran det, og så bruker du det. Og her står det da veldig mye forskjellig på hvordan den kan brukes. Og hvordan den kan brukes, det er ganske vanskelig å vite i begynnelsen. Men heldigvis så kommer den med et skjema her, som viser alle våpnene, og hvordan de fungerer. Etter å ha sett på skjema en gang, så vet du nøyaktig hvordan våpnet fungerer, og du trenger ikke å se igjen på dette våpnet. Så her så må du da skyte på noen som ikke er samme felt som deg. Du kan skade de to ganger, og så flytter du ett hakk, den røde spilleren. Deretter kan du også betale mer ammunisjon for å flytte deg selv to hakk, eller også gi en ekstra skade til der man har røst råd nå, etter han har flyttet seg. Det er en rocket launcher, så den skader masse. Så, veldig enkelt å forstå, og du har det på hånd, helt til du spiller det på din tur, bang, og da gjør det som står. Hvis du da plukker opp våpen igjen, så må du betale full ammunisjon, så da må du betale to røde. Og du har en håndbegrensning på tre våpen, selv de som har spilt foran deg. Så hvis du har tre våpen foran deg, så må du ha ammo for å plukke det opp igjen, og det gjør du i slutten av turen din. Men, det her handler jo om adrenalin. Så jo mer skade du har, jo mer kan du gjøre. Så se her, dette handlingen du kan gjøre, som jeg sa. Flytte seg, bevege opp og kopp noe, skyte på noen. Så, hvis jeg får skade av andre spillere, så ser du her, da kommer jeg dit. Og da har denne handlingen blitt mye sterkere. Jeg kan gå to hakk og plukke opp noe. Og her skal jeg bevege meg og skyte som en handling. Så det blir kraftigere og kraftigere jo mer skade du får. For kroppen er pumpet av adrenalin. Så tematisk sett funker det fint. Hvis jeg skulle dø da, at jeg får skade helt ned hit, så dør jeg. Og det skjer jo ofte på ikke min tur da. Og da vil den hodeskallen komme der, som indikerer at neste gang så er det mindre poeng. Men majoriteten her av skade vil få 8 poeng. Han som skyter meg først får 1 poeng. Han som skjøter meg nest mest får 6 poeng, og så videre, og så videre. Og hodeskallen vil da indikere at neste gang jeg skal dø, så har jeg vært mindre poeng. Så det er kanskje ikke så gøy å skyte på meg videre. Men personlig for meg, så er det ingen lidelse, for det er mindre verd, og jeg begynner bare et annet sted på kartet. Ingen straff. Når du plukker opp et våpen, så er det veldig synlig hva du plukker opp, sånn. Og så kommer nytt til stede hvis det er mer enig våpenbunker. Hvis det er en tom, så er det tomt. Men våpenet på hånd blir skjult inntil jeg bruker det på min tur. Nå spiller jeg bare ned, så gjør jeg det som står, og prøver å gjøre skade. Det er egentlig spillet. Du skal bare skade andre spillere, og ha mest poeng. Og der har du egentlig litt av det som er kanskje litt kjedelig med spillet også. For å si at alle spiller er på brettet. Så. Når du beveger deg, så kan du kanskje bevege tre i et felt. Det er 1, 2, 3. Det er halve kartet. Så det er ikke noe sted å gjemme seg egentlig her, for det du ser nesten alt, så lenge du står inn til en dør, så ser du hele rommet du står ved siden av.
Så det ikke noe sted å gjemme seg, det veldig lite taktisk å gjøre. Det mest taktiske du kan gjøre, det å plukke opp ammunisjon som du vet at andre spillere trenger. Men det ikke så mye mer enn det. Det handler bare om å prøve å posisjonere seg, sånn at de andre ikke får poeng utifra de våpen du tror de har på hånd. Det. Så du har på en måte en sånn deathmatch hvor alle spillere må skyte på hverandre. Og etter hvert som de dør, så vil disse hodeskallene gå vekk. Sånn her. Og når siste er tatt, så den siste sånn der Final Frenzy, som ekstra spesielle poeng. Men du kan korte ned spillet også ved å ha færre hodeskaller her, for den er bare 5 i stedet for 8. Men det ikke så mye taktikk i spillet. Det morsomt å spille de riktige kortene til riktig tid, og prøve å gjøre mer skade på andre spillere, mens de står samlet gjerne, eller det kommer litt an på våpenet ditt. Så våpenet ditt bestemmer veldig mye av hva du kan gjøre, men heldigvis så kan du bytte våpen underveis hvis det tilgjengelig noe sted. Men som sagt, det å dø ikke noe straffbart, det bare at du popper på et annet sted. Med akkurat samme oppsett som du hadde, så blir det mindre skade på deg selv, selvfølgelig. Så deathmatch de spiller her, det helt greit, det ikke noe spesielt, men vi har noe som heter for domination mode. I domineringsmodus så erstatter du dette her med denne. Og her ser du helt ditt oppsett, og du ser at det forskjellige farger med skademarkører her. I denne modusen så handler det om kontroll på de forskjellige zonene. Du har kontroll på blå, rød og gul zone. Og her akkurat samme som med spillere. Du legger på skade her for å indikere at ok, du har mest kontroll på rød, eller mest på gul, eller mest på blå. Men her så har du i hvert fall en grunn til å posisjonere det på de forskjellige plassene. Hvis du står alene med en sånn sak, så får du lagt på automatisk dråpe, men du kan altså skyte på dem. Men hvis du står alene eller står på en plass med en sånn zone på, så får du skade automatisk fra den zonen. Men domination mode, det gjør spillet mye mer taktisk, og da har du faktisk en grunn til å flytte rundt på kartet, uten å tenke på våpenene dine nødvendigvis, men bare å få poeng på disse. Så domination mode er mye gøyere, synes jeg. Det endrer spillet såpass mye at det går fra til kult. I tillegg så har vi da turret mode. Det er litt samme her, men denne gangen så skyter de tilbake igjen på spillerne, og det er ikke fullt så kult. Ja, så det er adrenalin. Det er et spill som har tematiske mekanismer, som når du skyter noen så gir du skade. Og når de blir skadet så får de adrenalin som gjør de sterkere, og de kan gjøre kjappere ting og være mer effektive. Våpnene er veldig tematiske, de har bilder som viser hva de gjør. Selvfølgelig så må du sjekke opp i våpenheftet for å se hva de egentlig gjør, men så snart du har gjort det, så er det veldig enkelt. Du trenger å slå opp igjen for å se hva våpenet gjør. Så jeg synes spillet fungerer veldig bra tematisk. Det er litt treigere enn du kanskje tror med tanke på first person shooter, for det handler om å samle de riktige ressursene, ha de riktige våpenene og tjene riktig tida, og prøve å posisjonere det utifra kartet da. Men deathmatch er som sagt litt tregt. Du får kanskje at det mye action her, men det på din tur så tenker du om ok, du flytter litt hit, flytter litt dit, plukker opp litt ammo, eller skal du gå dit og gjøre det? Du har liksom to handlinger å gjøre hver runde, det litt lite, men du må gjøre det meste ut av det. Så det er liksom en slags ressursbehandlingsspill, hvor du må gjøre det beste ut av de egenskapene du har. Og det spillet. Det er veldig kult å se på, og det er veldig lett å lære, og det er litt vanskelig å mestre også. Du kan bli flink i spillet med tanke på å plukke opp de riktige våpnene med den ammunisjonen som tilgjengelig, og hvordan du ønsker å bruke våpen også. For det å ha et våpen som veldig sterkt, det hjelper ikke så mye hvis ikke du har den riktige ammoen i tillegg. Så en spiller som har et våpen som krever mye blå ammo, så driver andre spillere å plukke opp den blå ammo som tilgjengelig, og det litt sånn, nei, da må de finne på noe nytt, og det litt stilig. Og spillet det er kult, det er det. Jeg vil ikke hoppe i taket for det, det vil jeg ikke. For jeg tenker at okay, dette er et første person skytespill, da vil jeg ha litt action med et fart, og det er litt tamt med den deathmatch-metoden. Og ja, de har det her domination-modusen som gjør løft å spille ganske godt, men jeg synes spillet er fremdeles bare kult. Det er ikke noe revolusjon, det er det ikke. Men jeg kan absolutt anbefale det hvis du foretrekker å spille sånn som dette her. Har et veldig kult tema, for tema passer som sagt utmerket, det gjør det med hva du gjør. Så sånn sett kan det anbefales, men det er som sagt ikke toppspill, men greit spill. Ok, tusen takk for at du tar denne episoden av Brettspillen Takas. Jeg håper å se den i neste, og husk å sjekke inn på hjemmesiden min på brettspill.takas.net og se masse anmeldelser. Og hvis du vil støtte meg på Patreon, så setter jeg veldig stor pris på det. Eller du kan støtte meg med å dele det og kommentere og sånt noe. Det er også veldig bra. Ok, snakkes!